Hallo alle sammen. Da det arbeidsdag for Jompa her på YouTube-kanalen. Vi jobber blir mange på jobb. Og så skal vi... Jeg litt trøtt, ja. Klokka jo 7:30. På en sommerferie. På sommerferiedag. Og jeg pleier å nå opp til 12. Ja, du var oppe. Du var 12:30, la du deg. Faktisk. Jeg skjønte det også. Men tenkte oss etter jobb, dra en tur på tilt, dra og spille litt shuffleboard, det andre små games, spise noen burger, kanskje. Turen? Ja, vi får se litt hva som finner. Følg med vår dag i Oslo. Vi ses. Vi kjører en av de nye bussene, men datasystemet funker ikke. Roald Amundsens gate. Bussen er jo utrolig fin, da. Ja. Joppa, hva var det vi akkurat har vittnet til på bussen? Pappa synes det begynte å lukte litt kebab. Men det var bare han fyren Sina som hadde tatt av seg... Tatt av seg skoene. Tok av seg skoene, og det kjente vi. Det var en fitte katta. Ja, vi får se hvordan denne dagen blir. Ballas! Og var faktisk toget inn, var i tide. Men vi skravlet med noen. Skravlet med Kristian? Ja. Sjekk YouTube-kanalen hos forresten. Ja, ja. Det er bare YouTube-kanalen, så er bare Kristian, så du må bare sjekke det. Men... Faen... Yes. Å, jeg er sliten. Vi fikk en kjapp prat med Kristian. Jep. Han er jo en av arrangørene av Sondre og Papsland. Og det skal bare bli ett til. Det blir bare ett Sondre og Papsland til. Men der er vi. Der skal vi. Ja. Så da bør dere også komme dere dit. Det blir nok sikkert snart lagt ut infoen det. Ja. Nå ser det ut som det kommer et tog her. Det er jo det som skulle gått for et kvarter siden. Så jeg tror vi tar det og ikke satser på å vente på en til. Ok. Ja. Jompa. Togturen til Oslo. Skulle ta 10 minutter. En tog. 21 minutter. Ok. Da er det en kjapp pause på jobben her. Da blir det en sjakkrunde. Og så se her i gangene. Det er løpebaner i gangene. Her er det bare å løpe. Wow. Skal vi se. Ja, det er muligheter til å spille ishockeyspill også. Må være lov å gjøre litt av hvert her. Og så har vi et sjakkbrett her med tidtagning. Det stresser. Mini jump. Blir du stressa? Ja, veldig. Ok, da er det du som starter. Vi kjører en 3 pluss 3. 3 minutter. Ok, da slår jeg på den også, gjør vi, og så slår jeg på den. Ja, du trykker på start der. Flytter og trykker på den. Ok. Nei. Matt, jompa. Du tok meg så fort! Du tok på jævlig fort! Åh! Hadde litt tid igjen. Skal jeg drippe døy? Ta det rundt til. Ja. Yes! Da er vi på vei til... Tilt? Tilt, ja. Masse sånn forskjellige... spill der, vel? Sjekke noe spill. Sjekke noe spill. Spille. Spille, Bella. Ok, du har en kjempebra en her. Bra rød der nede. Oh! Dæven, da er du to beste. Hvordan gikk det, Jompus? Da kan vi igjen! Jeg må bare se.
Jompa Daddy første runde, da vant jeg 23-5. Andre runde vant jeg 31-8. Hva sier du? Er det utklassering? Jeg hater det spillet. Jeg skal aldri spille det ned. Opp i nesa di. Opp i nesa. Da er vi på nede i kjelleren på Tilt. Vi får se. Masse ekstra shuffleboard på nede. Ghost Squad. Masse forskjellige spill å prøve. Se, det er noe rap på henne da. Uh-oh. Hva er det man gjør seg? Jeg har lyst til å prøve det her, da. Okay. Her er Sega Rally. Spillet her. Det første spillet du spilte på PC. Gauntlet. Jompa Gauntlet. Legendariske Gauntlet. Du, det er så lenge tiden jeg har spilt. Det må vi spille. Det. Yes. Det ble litt gaming der. Nå må vi finne et sted å ete, og så pisse. Ja. Hvor er vi på vei nå? Games Workshop. Ja. Yeah. Jeg er åpent, vet du. Ta og sjekke ut den. Litt sånn, why not? Skal vi se. Nå har vi jo en del... Se her, jeg oppe. Her er det Warhammer. Du, se på han da. What? Her er det snelt å bli krig, vet du. Det her er fin å leke, da. Du, de har vegger til og med. Tøft. De har vegger. Vi får gå inn og se. Skal det? Ja, oppover. Litt sånn ambush det her da. Men her har de... Domino's pizza. Ja. Eller hva sier du? Ganske bra. Det ble en domino pizza. Pepperoni heaven. Ja, bror. Ja. Ja. Jump! Where are we? Outland! Outland, stor grei. Du var jo oppe på siden her, ikke? Jo, hei. Da er vi på vei tilbake til toget. Ja. Vært innom Outland. Vi har vært innom GameStop. Der ble det en Fortnite-pakke. Ja. Why not? Den kan vi ta en pakkeåpning på etterpå. Kan dere se på slutten av videoen? Jeg skjønner ikke en pakket, men ok. Nå blir det å prøve å se om toget er her. Yes. Hepp, hepp. Da er vi på vei hjem. Kjærulfsgate. Da er vi straks hjemme, og da blir det pack opening av Fortnite Season 1 cards. Ja. Yeah. Yeah. All right then. Det må jeg gjøre. Det her er pakka. Så vi tar kikkepålen først. Fortnite Series 1. Og den inneholder 1, 2, 3, 4, 5, 6 pakker. Et collectors album. Og en av disse special cards bonus. Yeah. Ok, vi får åpne. Hva er det du har på taket her? Jeg synes jeg så et kort. Ja, men det er til slutt. Ja, det er heldig. Det er noe mer oppi.
en pakke til. Her har vi noe, vet du hva det er, eller? Nummerering av kort. Ikke, ja. Men i hvert fall så tar vi først denne pakken da. Yes. Fordi, hvorfor ikke? Start med den som er nærmest. Jeg suger virkelig til å åpne pakker. Denne har vi diecast. Ja. Yeah. Raptor loading screen. Loading screen. En til sånn. Nei, noe på baksiden forresten. Nei, det er bare... Det er ikke begge sider. Bare at den her er litt med zoomen. Ok, ja. Ja. Så, vi har... Det var første. Okay. Next one. Next one, vi sa. Har vi... Faen, har han flut meg, eller? Ok, da har vi han uten her, Riot. Jeg ser litt nærmere på han. If you need. Så har vi en til sånn. Loading screen. Loading screen til. Og så... Noen som faktisk prøver å snipe. Han er 25-1. Med en loading... Eller... Åh, det er sånne her bak loading screen som viser gameplay. Ja. Her er det... Han der. Og så er det Assault Rifle. Åh, hva sier jeg? Bare en Assault Rifle der. Ok. Så her har vi Spider Knight. Once again. Åh, et av mine favorittskin. Fyrst stykk. Fyrst stykk. Så her har vi... Tomato-ting. Yeah. Dette er veldig shredded tomatoes nå. Så er det... Vet du hva det her er? Yeah. Men det er loading screen, tydeligvis. Lifeguard. Gameplay, of course. Hunting rifle her. Men hunting rifle blocked, selvfølgelig. Og bullseye. Det er en ganske kult skin. Okay. Yeah. Ok, da har vi neste her. Jeg ser hva det er her. Det er Monkey Master. Her er Monkey Master. Det ser ganske kul ut. Så har vi sånn Carbide-greier her igjen. For at det er annen gameplay. Det er Doghouse, jo. RIP Retail. Så har vi litt gammel Tilted Towers gameplay. Hva er det for noe? Burst, ja. Foil. Checklist. Åh, jeg kan ta... Finn ut hva jeg har, ja. Ok. Nå må vi ta her. Den kan vi ta der, da, fordi den er litt sånn... Her har vi faktisk en glider. Ja. Så, kul ut den. Bra. Litt rar. Og så har vi Sunflower her. Kult. Så da har vi to pakker igjen, men jeg... Two packs. Okay, da har vi codename Elf. Det er helt nærmere på han, så er han her. Så har vi en sånn her igjen. Med litt annen fra Rocket Launchen. Okay. Og så er det Calamity her. Med noen Port of Fortress-greier. Lifeguard her igjen. Med en Rift to go nå, faktisk. Slags pickaxe. Og en Tactical Shotgun. En grøn. Siste pakka. Opp, og så er det der kortet. Hva er det mystery card etterpå? Her er det ikke. Her er det... Er det Trogs sin pickaxe, er det ikke? Jo, det er Trolls, ja. Her har vi litt bedre bilder av den. Ok. Loading screen igjen, ja. Ja, det er loading screen, ja. Her er det litt sånn Season 6 loading screen. Her har vi Port Fort, ser det ut sånn. Carbide. Med noe sånn greie igjen. Det er så mye loading screens! Og så har vi en... Det er Dominator. Dominator, ja.
Da har vi Dominator right here. Og selvfølgelig Star Sprinkled Sprangled Ranger. Ja, tusen takk. Okay. Nå må vi bare finne mystery card her. Hva er mystery cardet? Dun, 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 dun. Finn med trynet ditt. Finner du bare trynet ditt nå? Ja, bare trynet ditt. Jeg må virkelig klare å åpne det her fort, altså. Det er jo like bra som du ser. Åh, faen! Start spreading the news. Start holding your mouth. Bam! Da har vi archetype. Det er faktisk epic outfit. Hvis dere klarer å lese her. Epic outfit. Så er det litt sånn der shiny kort. Så har vi jo den boka her da. Så, skal du ha det inn der? Jeg kan putte masse oppi her, kan man se. Oh my god! Ok, ja. Tusen takk for at dere så på. Husk å legge igjen en like, subscribe, abonner, add oss på Instagram og ja. Snapchat. Sjekk ut Instagramen vår, vi har fått Instagram-konto. JompaYte1, både på Instagram og på Snapchat. Ja. You be there. You be there. Ha det bra! Ha det! Add us on Snapchat.